Hello. Hello, Mittimotto. Und erst geht es für 6 Schiffe im Morgen. Das ist ein Level interessant. Nå er jeg på Gardermoen, og det er basically ingen andre folk her, annet enn han som vasker gulvet baki der. Ja, eller altså, der nå. Så skal jeg bare checke inn, og så finne meg et sted å sitte. For det blir en lang natt. Ja. Under flyturen ble jeg kjent med norsk-tuniseren Said Mansouri, og vi lærte hverandre litt språk. Bienvenue à Paris. Mesdames et messieurs. Så jeg sa akkurat ha det til Said, som var kanskje den koseligste fyren å møte på flyet. Og nå er jeg i Paris, og skal gjøre en transfer til Osaka. Så det er ikke lenge før jeg er i Japan. Det er sånn labyrint her. Hva slags system er dette? Det er ganske nice at på Air France så viser de alle matallerginene på de forskjellige menyene. Den kanskje desidert beste actionfilmen, Cowboys and Aliens, nærmet seg sin slutt når vi ankom Osaka International Airport. Så jeg landet i Osaka, og det er litt sånn barnehageopplegg, fordi det blir bare veiledet inn i alle stedene jeg hadde. Nå har jeg kommet gjennom immigrasjonskontrollen, så jeg må bare finne veien til Kyoto,
Jeg begynner å føle meg litt sliten av reising. Men ellers så jeg så hyped at det går bra. Dette insane. Fuck. Forstår ingenting. Så formen er ganske forferdelig akkurat nå. Jeg på et tog til Kyoto, tror jeg. Jeg fikk også et sånt kult kort. Cirka 80 minutter med togtid før jeg i Kyoto. Jeg skal da møte Emiko, som rektoren min på skolen jeg skal gå på. Yeah. Bussen, og jeg nå på vei til skolen. Det tok. Nå jeg i butikken på 7-11. Og nå bare at jeg skal se hvor fint stekket det er. Estetisk. Nei, må ha bare en monster. Så jeg har vært på skolen nå, og hils på rektoren, og så har jeg fått sjekket inn på rommet. Jeg skal få en room tour senere. Jeg var dritsulten, så jeg kjøpte meg mat på 7-11. Og nå det da mattid, let's go! Så nå jeg ferdig med chicken soup. Det var ganske good. Det ganske sykt å tenke på at jeg i Japan nå. Jeg ganske jetlagd, så jeg tror det slutten for dagen. Men ja, jeg begynner på skole i morgen. Så det blir spennende. Yeah. Jo. Og så følg Toten FOS Instagram, KKJ Instagram, og oss på TikTok, Toten FOS TikTok. Yeah.